at det såpass teoretisk at det aller beste å ta et eksempel fra virkeligheten, og vi velger igjen revisjon. 211 kan vi alle slå opp på side 211. Og den situasjonen vi ser på det den her, og så nå bare innfører vi noen størrelser, vi kaller det her for M. Det dem med feil, og så kaller vi det den her, 150, den kaller vi for Store Nils. Den kaller vi for Store Nils. Og den der da, altså hvis vi kjenner Nils og Marius, hva da 149? Når vi kjenner Nils og Marius, hva 149? Yes, Nils minus Marius. Og så, la oss si at vi skal gjøre 10 trekk da. Og da kaller vi lille n, det er antall trekk. Og så skal vi se på sannsynligheten. Vi skal regne ut sannsynligheten. Ønsker å finne p av x lik 2. Og så definerer vi oss x. Det er antall bilag med feil. Og så skriver vi her parentes av de n lik 10 trekkene. Og da har jeg lyst til å spørre spørsmålet, hva er det de spør etter her i oppgaven? Hva er den her p av x lik 2? Hva det betyr i det virkelige liv? Hva er dette her for noe? En som har lyst til å prøve seg på en tolkning. P av x lik 2, hva er det oppgaven å spørre etter? Hva er det vi skal regne ut nå? 2 av 10 er feil. Yes! Det er helt rett, og la meg si det en gang til. Hva er sannsynligheten for at 2 av 10? 2 av 10 trekk inneholder feil. Det betyr at fordelingen her, om du vil, er n minus x lik 8, og da visst x lik 2. Det er det de spør etter. Av de 10 trekka, hva er sannsynligheten for å få fordelingen 2-8? Altså at vi får 2 stykker med feil, og de resterende 8 trekka er feilfri. Så det de spør etter her er, og metoden for sånne tolkeoppgaver er egentlig prinsippet i hvert fall veldig enkelt, P for sannsynlighet, og så bare går vi og finner ut hva x-en er. Så det betyr p er lik x lik 2 er sannsynligheten for at vi, når vi gjør 10 trekk, så vil vi ha 2 bilag med feil. Eller veldig enkelt sagt, sannsynligheten for 2 av 10 inneholder feil. Ok, la oss regne på det. Og dette her er jo en situasjon der vi har kulene er lik, så det er urnemodellen gjelder, akkurat sånn som det ble sagt opp i salen her. Urnemodellen gjelder fordi at kulene er lik, selv om det er forskjellig sannsynlighet for å trekke den ene og den andre, så er kulene lik, for det er det som er poenget. Så vi kan bruke sannsynligheten p av x lik 2 er lik antall gunstige på antall mulige. Det sa vi jo her, ikke sant? Det er det som er prinsippformelen vår. Ok, og så starter vi med det aller enkleste. Det er den som står i kjelleren. Hva er det? Ok, og så aller først. Hvordan situasjon er vi? Det er det vi må finne ut nå. La oss finne ut det. Og da er det 2 spørsmål vi må spørre. Hvis vi gjør et bilag her, og finner feil for eksempel, legger vi det nedi, tror dere, eller legger vi det tilbake, eller legger vi det ikke tilbake? Med eller uten tilbakelegging? Uten tilbake.
For når vi er revisorer og finner et bilag med feil, så er vi ikke så dumme at vi legger det ned igjen. Da tar vi og kikker litt på det selvfølgelig. Så her er det uten tilbakelegging, og betyr rekkefølgen noe her? Nei. Rekkefølge. Følge. Ikke viktig. Nå skriver jeg det veldig kort her. Og hva betyr det her? Hvilken situasjon av de situasjonene 1, 2, 3, 4 må vi ha da? 3, ja. Det helt rett. Da skriver vi her bare situasjon 3. Men også huske hvilken formel vi da skulle bruke. Vi kan skrive litt opp her. Situasjon 1, det var N I S T. Situasjon 2, det var N fakultet på N minus S fakultet. Situasjon 3. N over S, ja. N over S. Er dere som husker hva den der heter? Biominalkoeffisienten, ja. Det helt rett. Og 4. Da satte jeg bare et strek, for den skal vi ikke behandle i vårt kurs. Men det altså en fjerde situasjon. Greit. Så da kan vi skrive opp den der. Og alltid enkelt bare en sånn nede. Og da spør jeg, hvor mange kategorier har vi her? Mange kategorier har vi i den trekksituasjonen, antall gunstige. Vi har 8 av den kategorien, og vi har 2 av den kategorien. Så vi har 8 feilfrie og 2 med feil. Så det 2 kategorier. Og når vi har 2 kategorier, ja, men da vet vi da at det må være noe sånt. Ok. Så la oss starte med den enkleste her nå. Her blir det NS. Hvordan tall skal stå her? Hvor mange har vi her totalt? Da må vi se på hele situasjonen. Hvor mange har vi totalt nede i hjørnet? 150, ja. Helt rett. Og her, hvor mange skal vi trekke totalt? 10. Det helt rett. Bra. Så ser vi på den. La oss nå for eksempel se på den der. Og da spør jeg hvor mange La oss se på disse her, ja. Hvor mange, dette er mer feil. Hvor mange feilkuler har jeg her der i totalt? 3, ja. Jeg har 3 kuler med feil. Og hvor av de 3, hvor mange skal jeg trekke? 2. Hvor mange feilfrie kuler har jeg her totalt? 147. 147. Og hvor mange av de 147 skal jeg trekke? 8. Hvis vi nå skriver det her på en litt mer generell form, for det er ikke alltid at det er 150, men i stedet for 150 så skriver vi N. Og i stedet for 10, så skriver vi lille n. Så det her vil være store n, lille n. Og så blir det sånn, gange, sånn. Og hva skal stå her? Hva er 3? Det er Marius. Og hva er 2? Det er x, ja. Og hva er 147? Yes. Nemlig Nils minus Marius. Og hva er 8? Lille Nils minus lille x. Dette er definisjonen på en hypergeometrisk fordeling.
Og hvis vi skal være litt mer precis nå, hvor mange parametre har denne fordelingen her? Hvor mange parametre har denne fordelingen her nå? Den har, for det første, så må vi vite hvor mange som nede her totalt. Vi må vite 150. I tillegg så må vi også vite når fordelingen kjent, så må vi vise hvor mange av dem som feil. Og så må vi bestemme oss for hvor mange vi trekker. Det en. Ja, men hvorfor må vi ikke vite x da? Er det egentlig ikke 4? Hvorfor er det ikke x? For vi må vite x for å kunne regne ut dette her. Og her var jo x'en lik 2. Er det ikke egentlig 4 det burde vært? Nei, det er bare 3. Fordi at dette her er en stokastisk variabel, og dette er verdien til en stokastisk variabel. Så dette er en variabel. Det er en variabel vi ser på. Dette kaller vi en parameter. Så det er bare et fast bestemt tall. Og parameteren her er 150, 3 og 10. Så det er bare 3 parametre. Er dere som husker hvor mange parametre vi hadde i binomisk? Er dere som husker det? 2, ja. Det er helt rett. Vi hadde 2. Er dere som husker hvilke parametre som... N, vi må vite hvor mange vi trekker. Og i tillegg til det, så må vi vite parameteren P. Som er suksessansynligheten. Så det er NP, akkurat sånn som du sier her på fremre benk. NP. Så den har 2, og den har 3 parametre. Men det er fortsatt en variabel også her, x. Så begge to har en x, kan du si. Men det er ikke en parameter, det er en variabel. Så det her dreier seg om, både binomisk og hypergeometrisk, det er en situasjon uten tilbakelegging. Og hvis vi ser hvordan den her ser ut i virkeligheten, hvis vi plotter en sånn en, så ser de sånn ut. Og det ser vi på side 214, kan dere slå opp der? 214. Og der ser vi hvordan fordelingen ser ut, altså vektinga. Dette er vektinga, hvordan den ser ut i det virkelige liv, altså på en graf. Og da spør jeg spørsmålet, er det der en kontinuerlig eller diskret sannsynlighetsfordeling? Hypergeometrisk. Diskret eller kontinuerlig? Er det også peiling? Diskret eller kontinuerlig? Diskret, ja. Hva betyr diskret? Hvis du skal si ett ord i stedet for diskret? Tellbart. Tellbart, ja. Det synes jeg var kanskje et enda bedre ord tellbart enn hakkete. Hakkete er litt sånn uoffisiell. Tellbart er litt mer presist. Bra. Og kontinuerlig da, hva betyr det? Vi skal ha ett ord for det. Presist eller upresist, til å si. Tellbart, eller kontinuerlig. Da er det helt glatt, ja. Og her ser vi at det er hakket til, for det er bare spesifikke tellbare verdier. Så den der er diskret, hakket til, og det er også den der. Greit. Da
har jeg lyst at vi skal slå opp sammen på side 215. Så slå da opp på side 215. Og der skal jeg presentere en setning. 215. Da skal jeg se om jeg kanskje kan gjøre så. Nå skal vi finne ut forventninger til en hypergeometrisk fordeling. Og når vi skal finne forventninger til hypergeometrisk fordeling, da har jeg lyst til at dere skal vite hvordan vi i prinsipp skal løse det, selv om vi skal hoppe over en del tekniske detaljer. Så vi skal skrive noen liten ting på tavla som ikke står i kompendiet. Så vi skal skrive ned en setning. Nå bare skriver vi opp setningen, og så skal vi begrunne noe litt etterpå. 7-2-1. Side 215. Det er en setning, og den må altså bevises, men nå bare skriver vi opp. X er hypp. Nils Marius Lille Nils. Da gjelder at E av X er lik Nils gange M, N. Da er setningen ferdig. Det vi skal se på i øvingstimene etterpå, det er situasjoner der vi får oppgitt en tabell. Når vi får oppgitt en tabell, da er det typisk basert på erfaring, og da må vi gjøre hele den jobben med å summere alle summene på følgende måte. For eksempel da, i oppgaven, da må vi summere det på denne måten. Og da virkelig gjøre jobben i kalkvisten, og det er lett å gjøre feil, og det kan bli, hvis det er mange ledd, så blir det tilsvarende vanskelig og tilsvarende mye jobb. Dersom vi ikke har en tabell derimot, men dersom vi har en situasjon der vi har funnet ut at ja, vi har en situasjon som kan assosieres ved en hypergeometrisk beskrivelse, for eksempel vi har en sånn situasjon. For eksempel det kan være revisorer som kommer i en sånn situasjon, eller logistikere. Hvis situasjonen vi ser på kan beskrives av en sånn urnemodell, ja, da kan vi finne E av X bare på strak arm. Bare hvor ganger så tallet er ferdig. I stedet for å gjøre all den summen. Kjempeelegant. Men jeg har lyst å fortelle dere hvordan du i prinsipp skal utlede dette her. Og vi skal ikke gjøre detaljene, for det blir for matematisk, men jeg har lyst til å vise dere prinsippet. For nå skal vi ta oss en liten tur bak scenen, som ikke står der. Og det er så kort da, at jeg tror at dere greier å skvise det inn faktisk. Hvis dere går inn her, så greier dere å skvise det inn her under. For vi skal bare ha en setning under her. Så du greier faktisk å skvise det inn her på side 215. Da skal vi bevise det her. La oss da starte med definisjonen. Vi skal starte med definisjonen, og jeg skal huske definisjonen av forventning i hodet. Det har jeg lyst til at dere skal ha i hodet, selv om dere ikke må det, så har jeg lyst. Jeg skal huske hva forventning av en stokastisk variabel er. Først var det en sum, var det ikke det? Det var en sum, i er lik 1 til n, og så er det noe, og hva er vårt noe her? Det er x. Og så kommer vekta. Og hva er vekta matematisk? Yes, det er p av x, det er ikke x. Så nå har vi først skrevet opp den generelle definisjonen. Og det er det vi skal gjøre. Vi skal ikke begynne å gå rett på sak og begynne å sette inn uttrykk og sånne ting. Det skal vi ikke gjøre i første steg, kanskje i neste steg.
Men det det første steget, for dette det vi skal finne, og hvis vi starter med en definisjon, så vi alltid på trygg grunn. Men dersom vi vet at x hypergeometrisk, da vet vi at p-en gitt ved det matematiske uttrykket der. Så da egentlig bare sette inn da. Sette inn her. Altså vi setter inn summe i er lik 1 til n av xi. Og så setter vi inn det matematiske uttrykket der vi før satt tall. For det var jo tall vi satt inn i når vi gjorde det her i øvinga. Der vi før satt tall, når vekta var oppgitt på erfaringsbaserte tabell, så har vi nå et matematisk uttrykk, og i dette tilfellet så er det matematiske uttrykket det her. M x gange n minus m n minus x delt på antall mulige, og det var bare n lille n. Ferdig. Legg merke til en ting hva vi gjør i prinsipp. Vi starter bare med definisjonen. Og så har vi et matematisk uttrykk for vekta. Ja, men da setter vi inn det matematiske uttrykket for vekta der da. I dette. Og så gjør vi litt regning som vi ikke skal gjøre her, for det involverer summasjoner, fakulteter, og det er matematikk. Og dette her er et statistikkurs, og det hopper vi over. Men da er litt regning her, og så kommer vi hit etter et par linjer. Men det jeg vil at dere som statistikere skal vite, det er hvordan vi finner dette her i prinsipp. Hva er det som i prinsipp i hvert fall foregår bak scenen? Og det er dette her. La oss ta en ting til. Dersom den her, en setning til, dersom den her er hypergeometrisk, så vet vi også at variansen av den her er gitt ved, håper jeg får plass nå, n minus n, store n minus 1 gange, litt klurete formel dette her, og dette her er noe som ikke er så enkelt å huske. Så dette her har ikke i forment ikke i at dere går rundt og husker, og det er derfor dere har fått formelsamlinga nå. Så bruk formelsamlinga. Og så var det m delt på n, dette her er ikke noe som heller i husk, går rundt og husker i hele. Så det eneste vi trenger å gjøre, det er å skrive ned variansen på den måten der. Og det er jo mye billigere og mye enklere enn å holde på med dette variansgreia som vi gjorde når vi for eksempel skulle gjøre øving 4. For i øving 4, dette er en av variansoppgavene i øving 4. Så hvis vi ser på det her, så ser vi det at her må vi sette inn vekta, tall, 10%, 10%, og 60% og så videre. Så her må vi gjøre hele summen, og her var ikke bare en 5 ledd, så det var ikke så mye. Men det, hvis det blir 2500 ledd, så er det ganske mye arbeid. En gang til. En fullstendig, kanskje jeg glemte, tror jeg faktisk, et lite ledd, ja. Det har du helt rett i. Jeg glemte et lite ledd.
Det skal være parentes 1 minus m delt på n. Bra. Sånn. Sånn, det er ganske komplisert av den formelen der. Så den trenger du ikke huske på, den står i formelsamlingen. Men det er så hovedpoenget her er det bare å gange sammen tall, og så er vi ferdig. Men her må vi i prinsipp på gamle metoden, hvis vi har en tabell, gjør hele summen, som kan være ganske mye arbeid. Men så kommer det til et spørsmål der jeg har lyst til dere skal svare på. Hvordan utleder vi den formelen her i prinsipp? Bare prinsipp, altså. Hvor starter vi her, og hva gjør vi for å utlede denne formelen i prinsipp? Ja. Det er helt riktig det å sa der, og la meg gjenta det. Vi vil starte, sa hun, med den generelle definisjonen av varians. Så det betyr at, ok, men da i stedet for e her, så snakker vi da om varians. Så varians av x per definisjon, og hva blir det her da? Er dere som husker definisjonen av varians i hodet? Det lover jo også litt der. Ja, det var error i andre. Og error er det samme som avstand. Ja, skal vi se. La meg bare gjøre sånn. Xi. Så det som står her er altså xi minus e av x i andre. Det er helt rett. Så i stedet for bare x, så var variansen bare error i andre. Altså avvike fra forventning. Hva skjer med den her da? Er det noen endring her, eller har varians og forventning samme vekt? Skal det være i andre her eller noe sånt på P1? Skal det være, er det bare der det skal være R i andre, eller skal det være noe her? Så den er den samme. Vekta er det samme. Og så setter vi inn her da, ikke sant, akkurat størrelsen her, og så regner vi litt, og så får vi da det andre uttrykket. Så det er akkurat samme prinsippet. Bare det blir litt mer grisete regning da. Og det skal vi hoppe over her, for dette her er et statistikkurs, ikke et mattekurs. Men hovedpoenget er, siden vi har et matematisk uttrykk for vekta, så setter vi vekta i definisjonen, gjør litt regning, og så kommer vi frem til svaret. Og da får vi dette som svar for forventning, og dette for svaret for varians. Det betyr at alt det greia her, slipper vi å gjøre når vi har matematiske uttrykk. For da har vi allerede svaret med en gang. Bare gange noen tall, og så er vi ferdig. Da slipper vi å gjøre alt det mengdearbeidet som vi er nødt til å gjøre på øving 4, når vi bare har en tabell som er erfaringsbasert. Da tar vi oss en pause.